heter Paulina, jeg 29 år. Jeg heter Vidar og 30 år. CrossFit veldig bra, for at det sykt bra for trening. Og det veldig gode trenere og personal på treningen. Og det veldig hyggelig at man kan trene sammen. Og det har også vært veldig bra for dine skadesproblemer. Ja, så jeg har bare trenet CrossFit og både mine knæene, men jeg har blitt mye bedre. Kan vi ta en ny? Det var ganske dårlig.